Da står vi utenfor biblioteket på Bjerke, og der skal jeg møte Ingeborg Alvola, hun som har skrevet Buffy by, er talentfull. Og jeg gleder meg veldig, veldig, veldig til å møte både henne, men også Balto, valpen hennes. Og nå kommer de! Hei! Hei! Hei, hei Balto! Hei! Ja, så kjekt å hilse på deg! Ja, og så kjekt å hilse på deg, Ingeborg! Ja! Du, kan ikke du fortelle, hvorfor står vi akkurat her utenfor biblioteket nå? Ja, Bjerke bibliotek, det er jo Buffy by sitt andre hjem. Det er hit å springe når hun må låne bøker, eller finne noe på internett, på dataen, eller få hjelp til å... Et eller annet. Så de bruker biblioteket mye. Så det er en viktig del av boka, og da er det fint å vise det til dere. Vi er akkurat her, fordi i bakgrunnen så ser dere blokka som jeg tenker at Buffy bor i. Hun bor i 9. etasje av 13. Det er jo nærområdet her jeg bor, som jeg har brukt. Så noen av vennene til sønnen min, som nå er 15 da, de bor i den blokka. Så det er sånn som jeg kan ganske mye om. Og nå er vi på liksom den idrettsbanen til Hasle Løren, som er like nedover resten av skole. Så hvis dere husker at det var et sted i boka Buffy forteller at hun er berømt fordi hun knakk nakken på rektor. Så var det at rektor på en av villene så står hun bak meg her og holder en sånn 17. mai-tale, for det her er 17. mai-arrangement og sånn. Så det skjedde omtrent her i området, litt nedover skolen. Og hvis dere ser enda lenger bak meg i bildet, så i enden av fotballbanen så er det noen basketkurver. Der noen alltid spiller basket. Og der var det å traffe han Ludvig Land med en basketball. Ja, da har vi spørsmål fra Vetle og Martin Emil fra Skranevatne skole. Og de lurer litt på hva som er det beste med å være forfatter, og hva som er det vanskeligste. Ja, det beste med å være forfatter er at man bestemmer alt selv. Egentlig, du blir litt sånn konge på høyen, så jeg bestemmer min egen dag. Ingen som kan si egentlig så mye om hva jeg skal gjøre, bortsett fra Balto. Og man blir litt selvsikker av det. Men det verste da, det er jo at man må bestemme alt selv. Så man er sin konge, egen konge på høyen, og... Det kan være litt vanskelig å huske på å sette seg ned og skrive. Jeg kan jo bestemme alt selv, så jeg kan jo egentlig spille tv-spill hele dagen. Eller se masse tv-serier. Så det er veldig mye egentlig, litt sånn kjedelig disiplin som jeg må gjøre selv. Hermine og Elinor, de lurer på om du har noen tips hvis man sitter fast i en tekst. Og det pleier jeg å si av og til når jeg er på klassebesøk at finn det viktigste som du har lyst til å skrive om, og så ha litt foran og litt bak og litt i midten og... Karakterene må jo ha navn, og så bygger man det ut. Og da kan man jo bare spørre om tips og råd, og google litt. Maren og Selina, de lurer på hvorfor Buffy by er fattig i denne boken. Hvorfor har du skrevet om akkurat det? Ja, hvorfor er Buffy by fattig? Jeg bor i bydel Bjerke, som er nederst i Groruddalen. Og jeg synes det er veldig fint å bo her. Men det er også sånn at noen her bor i eneboliger og har masse penger. Og noen bor i blokket eller andre steder og har veldig lite penger. Så min sønn på skolen, der var det folk fra hele verden. Og det var rike folk og fattige folk, og folk som alltid fikk ha dyre bursdager, folk som aldri fikk ha bursdager. Så jeg hadde lyst til å bruke det som jeg vet om det, at jeg synes det er en fin ting. For du må senke skuldrene litt, og det er ingen som kan gå rundt og bare håpe på å ha alle de dyreste klærene, eller gå på alle de dyreste tingene. For sånn er det ikke her. Har du noen gang reparert skoene dine med gaffateip? Nei, jeg har ikke reparert skoene med gaffateip. Men det er også noen som er sånn alvorlig fattig i nær familie, og de har brukt gaffateip til nesten alt, tror jeg. Og det har egentlig bare gjort dem liksom sterke og smarte. Julie og Andrea, de lurer på om du har et spesielt sted du skriver, der du liksom slapper mer av og skriver? Jeg har ikke sånn. Jeg har ikke et eget arbeidsrom, eller at jeg går på kafé og skriver. Jeg sitter forskjellige steder hjemme. Veldig ofte så sitter jeg for eksempel her, hvor vi er nå. Jeg bare sitter her i sofaen, enten med dataen eller med en skrivebok og kladde. Hvordan er det nå når du har Balto med deg? Nå er han jo ganske sånn aktiv, og nå får du han til å tygge litt, så han sitter i ro mens du snakker og sånn. Men hvordan oppfører han seg når du ligger på gulvet egentlig? Det er egentlig helt umulig å ligge på gulvet nå. Han bare spiser opp papir, han spiser opp penne, og han spiser opp genser og sokker. Og så synes jeg det er kjempegøy om han ligger på gulvet, for han tror at det er en lek.
Så jeg har jo ikke, ligget på gulvet egentlig og jobbet nå etter at han kom i huset. Ja, som dere ser så er det ikke så lett å være forfatter med en valp i huset. I hvert fall ikke når man skal prøve å skrive på gulvet. Så det har altså Ingeborg måttet slutte med. Det forstår vi jo veldig godt. Men Balto er veldig søt da, ikke sant? Og jeg håper at det kanskje kommer en bok hvor han kan være med også, Ingeborg. Kanskje det. Er det håp om det? Jeg har ikke tenkt på det. Vi får se.